Hei, jeg heter Melina og performance coach og idrettsfysiolog. Nå skal du få lære 5 øvelser som gjør deg bedre forberedt til skisesongen. Denne øvelsen en beinøvelse som heter bulgarsk utfall. Og det en øvelse der du både trener balanse og styrken din. Og balanse ekstremt viktig hvis du ønsker å bli bedre på ski. Denne øvelsen heter Bjørgen, og den jo selvfølgelig oppkalt etter skidronningen selv. Med denne øvelsen så trener du hofteleddsbøyerne dine, magen, og du trener også armene og skuldrene dine. Du kan øke vanskelighetsgraden ved å flytte slingen lenger ned på bena, da blir det tyngre, eller flytte den høyere opp på kroppen, som det passer for deg. Denne øvelsen heter nedtrekk, og da trener du ryggen din og armene dine. I denne varianten av nedtrekk så velger jeg litt smalere grep enn kanskje det som egentlig vanlig, sånn at det blir mer skispesifikt. Hvis du ønsker å øke vanskelighetsgraden på øvelsen, så kan du gå over til å jobbe med pull-ups. Dette pullover. Den øvelsen kan gjøres på mange forskjellige måter. Her trener du tricepsmuskulaturen din, du trener skuldrene, men du skal også aktivere magen hver gang du skal til å strekke ut albuene dine. Og det ser du også på filmen, at magen kraftig aktivert akkurat når armene skal strekkes ut. Denne øvelsen heter skiløperen, og da skjønner du selvfølgelig at den relevant for langrenn. Og jeg nevnte tidligere at balanse ekstremt viktig hvis du ønsker å bli god på ski og bli bedre på ski, og det trener du med denne øvelsen. Her skal skuldrene peke rett frem, hoftene peke rett frem, og jobb med å få vekten din frem på tåballen. Hvis du ønsker å øke vanskelighetsgraden, så kan du tråkke over på et litt mykere underlag. Jo mykere underlag, jo vanskeligere blir det. Disse øvelsene kan du gjennomføre som et eget lite styrkeprogram. Det jo mest fokus på overkroppen, så en idé kan være å legge til en benøvelse. Da har du et litt mer komplett program. Du kan også legge øvelsene til et program som du allerede jobber med fra før. Og gjør du kun disse øvelsene for å bli litt sterkere på ski, så du i hvert fall veldig godt på vei. Lykke til med skisesongen!